de fikk startnummerne, så regnet det godt. Og det er tøft å kjøre skirenn når det er sånn. Og i slalom så får du hele tiden spruten fra porten, for den blir slått ned i snøen. Og samler seg mye vann på de, og det får du på brillene når du kjører. Så slalom i regnvær, det er tøft, men det er likt for alle, og det er bare å klinke til. Det var jo saltet mye. Det var et problem også med vannet i går. Det signaliserte Leif Kristian Haugen på en gentleman-måte da han kom i mål, og viste at han hadde tjukke dråper på brillene som gjør at synet blir litt forvrengt når man kommer nedover. Men det er likt for alle, og sånn er det bare. Så det er den beste skikjøringen faktisk som premieres uavhengig av forhold. Det er det, og det kan ikke alltid være sol- og verdensmesterføre. Det vet vi jo selv fra når vi er på ski. Det hender faktisk det er dårlig vær. Så har vi prøvekjør i gang da. Det er vel en eller annen kjendis uten at det er helt klart. Jeg vil gjette på. Nei, det var Vronik. Han var jo da en del av dette fantastiske slalomlaget til slovenerne på 90-tallet, som hadde fem løpere i første pulje, samtidig med at Norge hadde det. Det var jo en helt utrolig periode. Ja, topp 15 da, det var jo nesten sånn fem nordmenn og fem slovenere. Ja. Men den tiden er forbi, selv om det er mange østerrikere og mange nordmenn, så er det et stort hull etter slovenerne. Ja, i dag er det jo fra alle nasjoner. Vi har Russland, vi har Tyskland, Italia, Østerrike, Norge. Vi har Sverige, Schweiz og Storbritannia, eller England. Ja. Og så har vi en japaner som begynner å banke på døra også, så det er veldig fin internasjonal spredning, og det er nesten litt morsommere det. Det skal være det, så får vi se da hvem som takler disse forholdene best. Vet vi at østerrikerne blant annet, de har ligget og trent i Reiterhallen og vannet og saltet og egentlig fått akkurat de samme forholdene som her. Det er jo litt av gamet da, når du driver på og er på dette nivået, at trenerne klarer å tilrettelegge trening som klaffer 100%. Ja, dette blir svært spennende, ikke minst at Marcel Hirscher skal bryne seg på start nummer 1. Det er ikke alltid bare enkelt å starte nummer 1, for da har du ikke sett noen av de andre prøve seg. Nei, men i slalom så har de så kontroll på løypa, og da er det mer å klare å gi nok gass, få opp tempo og kjøre fort nok, pushe nok. Og det er det Hirscher har slitt litt med innimellom. Han har vært så stabil, han har ikke kjørt helt fort nok, og så har han lagt på et gir til når han har måttet for å henge på med Henrik. Men det har vært bare i én omgang, så han må gjøre det i to omganger hvis han skal ha sjans. Spennende også med Dong Hyun Jung fra Korea, som starter 40 i dag og stadig klatrer på rankingen han også. Det hadde vært moro hvis det var en koreaner som startet topp 30 under VM neste år. Kan det fort i OL, mener jeg. For det er en god del renn hvor de kan få ranking og plass og komme inn i topp 30 før OL neste år. Startlista er i hvert fall lang. Og vi ser også hvor lite snø det er, for når de har borret og det kommer opp stein og jord, så vil jeg si at det er veldig lite snø. Ja. Men dette er helt vanlig i Kranskagora. Det har vært sånn i alle årene jeg var der. Med tøffe forhold og vanskelig underlag. Skal vi straks sette i gang da. Marcel Hirscher helt klar til start. Han har 20 seire i slalomdisiplinen Hirscher. Det er 6 mer enn Henrik Kristoffersen. Og 5 færre enn Michael Schifrin, utrolig nok. Selv om han er en av de beste slalomkjørerne gjennom tidene, også Hirscher på herresiden. Vel å merke. Så er han i gang, så får vi se da hvordan denne løypa er, og hva slags feller som er lagt inn. Ja, nå tror jeg det er mer enn nok med underlaget, og det at det er en vanskelig bakke. Det er en del terreng i Kranskagora. Treffer bra så langt, Hirscher. Jeg kjører jo veldig stabilt. Angriper ikke voldsomt, synes jeg.
Nei, han tar, virkelig, han tar og føler litt på det. Jeg tror Henrik kan få en høyere marsjhastighet enn dette. Du ser det svinge mye. Og det fører også til at hastigheten ikke blir så høy. Frekvensen og tempo blir ikke så voldsomt høyt. Ja, Hirschen inn på 55-73. Det svingte egentlig hele veien. Så noe sånn voldsomt ville bevegelser det ikke mulig å gjøre her. Men jeg synes kanskje han var litt langt fra portene. Akkurat som han kjørte litt safe for å være sikker på at han ikke skulle hekte. Så ser vi også når han gjør det, så treffer portene til tider skiene. Det vil si at han kjører da med en timing som litt mer safe enn den du kan ha hvis du virkelig går til. Stefano Grosta, 30 år gammel. Fra Italia, vært på pallen en gang denne sesongen, det var i Val d'Isère, da ble han tre. Jeg synes Gross kjører med litt mer aggressivitet enn Hirschi gjorde, i hvert fall i toppartiet. Hvis han holder tidsmessig også, ja da, 45 foran. Ja, det ganske stor forskjell, han litt tettere på portene. Hirschi fikk aldri opp tempo. Det også veldig viktig akkurat her. Hvor det litt brattere, og dra med seg farten ut på denne neste flata. For der kan det gå veldig sakte hvis man ikke på. Se på Gross, han bare øker og øker til Hirschi. Hirschi var alt for passiv. Jeg vet ikke hva Hirschi drev med, han kjørte forsiktig. Gross var helt utladet. Kanskje han ga nesten slalomkøppen til Henrik. Ja, 1,5 sekund foran med Gross. Hva det som skjer? Det var det jeg var inne på. Jeg var veldig skeptisk da Hirschi kjørte. Litt rundt, var for langt fra portene. Og det verste at jeg tror ikke Gross sin kjøring heller holder til ledelse etter første omgang. Det var ikke noe helt rått over det heller. Men så det som du sier da, Martin, det vanskelig dette underlaget. Vi får se nå på Henrik, for Henrik kommer til å angripe. Han må angripe, for han har 60 poeng han skal ta igjen. Ja, han må lede nå, Henrik. Han må gi full gass, men dette en løype som burde passe han ganske bra. For den vanskelig, underlaget vanskelig, og da kommer Henriks kvaliteter til sin rett. Og vi ser også på Henrik at tempo langt høyere enn det var på Hirschi ut fra start her. Nei, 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 nei! Mulig! Han legger seg på klassisk energi. Ja, da skal dette avgjøres i Aspen, for her kommer det ikke til annen gang, tror jeg. Det klart, nå han stressa. Nå må han jo... Nå må han i full gass. Ja, det der var jo skikkelig uvanlig. Jeg har jo ikke sett Henrik gjøre en sånn feil på flere år. Nei. Kjører fortere enn Mølge her i hvert fall. Ja, Mølge må han kjøre fortere enn han har kjørt enda. Gross, mener jeg. Men bare et hundredel, så selv med det presset han har da plutselig til å... kjører vilt fort, så gjør han ikke det. Ja, han taper på slutten her til Gross også, så Henrik Kristoffersen ute. Kommer ikke til annen gang. Det blir null poeng på Henrik Kristoffersen i dag, dessverre. Det der ble en spesiell start på et renn, hvor her ser vi hva som skjer. Litt ute av balanse, og sklir ikke ut på innerski, han sitter fast på innerski. Allerede etter tre løpere, så er det synsk. Så han visste at Henrik kom til å kjøre ut, så han kunne ta litt med ro. Ja, merkelig start på rennet. Ja, det bare tre løpere, og allerede så hele verden snur på hodet for disse gutta. Men Henrik får null poeng i dag, så spørs det da hvor mange Hirschi får. Han får ikke så veldig mange han heller. For Orsilov hver gang for Russland. Men det skal også sist, Gross kjørte bra. Ja, spesielt nedre delen, og helt på toppen, ikke så utfordrende i midten. Og se på tiden. Er heller ikke i nærheten, han jo bak Hirschi her.
Så får han opp tempo litt mer her I mellompartiet. Det enkleste delen av løypa. Det ville jo være helt spesielt hvis Henrik skulle kvale med 4,92 bak. Men jeg tror ikke det, altså. Nei, det litt mye. Hadde det vært tre? Ja, jeg tipper det blir... Et sekund fortere. 3,2, 3,3 bak. Men det klart, hvis det bryter opp, hvis det slår igjennom, så kan det skje veldig mye rart. Følger på tredje, 2,16 bak med Horoshilo. Det var dårlig, det. Unnskyld at jeg sier det. Ja. Det var det. Mens den karen her, Stefano Gross, han gjorde det enkelt, han kjørte mye tettere, hadde skien under seg, og sto I god balanse. Kanskje han blir den fjerde vinneren denne sesongen? Ja, skal kjøres to omganger da. Men han har virkelig gjort mye for å lede etter første omgang. Jeg bare tenker sånn type feller. Som gir gass og klarer det kan fort kjøre bra her. Han kan vinne sitt første skirenn I dag. Da Felix Norreuter da fra Garmisch-Partenkirchen I Tyskland, og så han gir litt mer gass på toppen. Ja, men han kjører også litt rundt. Det mye brattere her enn det ser ut til på TV, så dere skal også være oppmerksomme på det. Men det faktisk nest beste mellomtid så langt. Han et par hundredeler foran Hirschi. Men mønstret helt likt. Jeg trodde først at det var Hirscher som hadde kjørt helt elendig. Han kjørte I hvert fall ikke med klampen I bånd. Nei, det åpner seg noen muligheter helt klart her for en Leif Kristian Haugen og en Jonathan Nordbotten. Eller hva, Martin? Absolutt. Altså, den som treffer nå. Det den som tør å prøve. Og tør å prøve. Ja, det blir I hvert fall ikke 2,5 sekund topp 30 for å komme med I topp 30 I dag. Nei. Ja, det blir mer. Men det blir ikke fem heller, som Henrik trenger. Tror jeg. Nei, det skal aldri si aldri. Nei, men det vil være veldig, veldig rart. Men det klart, blir det det, så kan Henrik fort kjøre seg opp en del plasser. Men han ikke I nærheten å ta Gross og Hirscher egentlig, hvis ikke de skulle kjøre ut, eller feile ordentlig, de også. Men det klart, det en løype som fordrer feil, altså det blir fort feil her. Vi ser på Mølg om han kan kjøre like bra som lagkompisen Gross som leder. Ja, han prøver I hvert fall. Prøver å utfordre litt. Ja da, nest beste mellomtid på Mølg. Og akkurat nå så det helt italiensk. Ligger jo også helt på grensen til Italia, Kranjskagora. Så det mange italienere som har tatt turen over for å følge dette rennet. Opp til 9 bak nå. Det mye, men det fortsatt nest best på Møll. Så kan du hende da, ikke minst sånn som Gross, som en slalomspesialist. Som har fått ligget og trent litt under samme forhold, kanskje I nærheten. Ja, inn på fjerde. Hundredeler bak Norreuter. Ja, og de ganske kort bak Hirscher også, så de ligger I en klinge der, litt som I går egentlig, og Hirscher ledte med 96 hundredeler på Henrik Kristoffersen, og så var det en klinge derfra ned, som, hvor alle egentlig kjempet om pappplasseringene. Har et par skiområder rett rundt Filla, som ligger rett over grensen fra Kranjskagora. Permagård, blant annet, hvor italienerne sannsynligvis har ligget og trent. Veldig likt, og så klart det samme været som du får I Kranjskagora. Og det viktig når det spesielle forhold. Du kommer fra tørr, kald vintersnø, som det var I St. Moritz, til denne slørsen som da blir saltet, og regn og hele settingen rundt det. Hva kan 30-åringen fra Shorley I Lancashire, nordvest I England, gjøre da? David Riding I gang for England. Det to I Kitzbühel denne sesongen. Det karrierebeste for Riding, som har hatt en kjempesesong. Men han langt bak
Ja. Han ligger omtrent som Hinshi. Ja. Som fremdeles to da. Ingen I nærheten av Gross. Og det verste var at... Åh, så går Riding også ut! Det ser ut som han gir opp der, eller var det en hekt? Det litt usikker. Jeg så ikke hekten, men vi får se nå på reprisen. Han var I hvert fall ute av balanse. Skal vi se her. Ja. Jo, der var det en hekt. Da var det ikke så rart det så ut som han ga opp. Men synd, og... Ja, det var en type sånn ja, hekt hvor... Hvor han kommer inn litt, litt passivt. Litt surrealistisk innledning på dette rennet her. Vi begynner nå på andre pulje. Og det Marco Schwartz, 21-åringen, talentet fra Østerrike, som I gang. Og her kjører han med litt mer tempo. Det å holde på, da, uten å få disse stoppfeilene. Tredje beste mellomtid på Schwartz. Bare italienerne har vært raskest, så raskere så langt. Gross fikk det jo til å se ganske lett ut. Ja, Schwartz med en god avslutning kan gå inn på annen plass. Han blir litt staccato til tider. Se han også. Klarer ikke å øke farten I dette partiet. Da blir det for mye. Ja. Nei, han klarer det. Han klarer tredje. Og han ligger seg 400-deler foran Neureuter, som igjen 100-deler foran Møll. Så det en klinge der. Og han bare 1100-deler bak Hirscher. Ja, hadde ikke vært for at Gross fikk det til å se lekende lett ut. Så hadde man jo trodd at det sånn du må kjøre I dag. Men heldigvis egentlig, så viste Gross noe annet. Daniel Hjule nå. Var jo så vidt innom den sidede gruppen, men nå han ute igjen. Etter at Schwartz har kommet inn. Nei, unnskyld, det var selvfølgelig Riding som dyttet hjulet ut av første pulje. Og ligger omtrent der alle andre ligger. Det jo nesten helt utrolig at de taper så mye frem til første mellomtid. Jeg skjønner ikke hvorfor de ikke kan gi mer gass der oppe. Det... Så var det en hekt til, ja. Ja, det Gross gjorde, det kommer til å bli litt hekt for å ta det først. For de må kjøre, de må ikke, de går litt rundt. Og litt passiv, ja, og da klarer de ikke å styre inngangene skikkelig, ser vi, og så tar den tak. Vi har jo sett veldig lite hekt denne sesongen. Ja. Så kommer det to. Men vi har ikke sett noen slalomrenn denne sesongen hvor underlaget har vært så ujent. Og ikke at det noe gærent I det. Vi skal jo takle alle forhold, disse løperne her. Men det litt, litt uvanlig trasé. Julien Lisserot. Fra Frankrike neste mann. 37 år gammel. Vi har jo også veteranen Christian de Ville tilbake I dag. Etter lang tid skade. Han 34 år. Men moro å ha han tilbake. Han god på ski. Så vi ser hvordan han klarer å kjøre fra litt senere startnummer I dag. Jeg skulle til å si at Gross sin stil, hvor han står litt høyere og litt mer uavhengig I bena og kan takle litt vanskelige forhold, lønner seg, og det ikke noe fordel å sitte dypt. Det gir jo Lisserot, men han en utrolig balansekunstner. Han klarer å redde seg inn fra store feil og gjør det også I dag. Han får en stopp der rett I etterkant, så han har tapt mer enn de 88. Men det kan bli en grei tid på Lisserot. Ja, sjetteplass, 2.02. Legger seg rett bak, fire tideler bak denne klinga fra andre til femteplass.
glemmer jeg veldig til Nordbotten nå, merker jeg. Start nummer 16. Så har vi Leif på 19. Og Sebastian på 24. Det jo en helt klar fordel å få med seg litt av denne første gangen på TV på start nå. Og se hvor utfordrende det så man kan på en måte knekke litt koder opp I hodet før man starter selv. Hva kan Alexi Pantureau gjøre? Han kjører I hvert fall aldri passivt. Nei, det gjør han ikke. Og har ingenting å tape. Har ikke sjans I totalkøppen. Har tapt storslamkøppen. Så nå det bare hvert eneste renn som teller. Og hver eneste omgang. Jeg synes han kjører greit her, ja. 93 på etterskudd, det kanskje I neste laget. Ja, det mye. Det ser rent ut, men han har rett og slett alt for lav frekvens. Han får ikke noe svar fra skien egentlig. Legger ytterskinn litt for langt unna hele tiden. Klarer da ikke å skape noe I svingene. Ai, ai, ai. Mangler... Ikke bare det lille ekstra, men det mye ekstra. Ja. Funker ikke I det helt tatt, for å si det sånn. Han må jo passe seg så han ikke blir slått av Henrik. Ja. Det 15 bak. 8. Plass, men absolutt mulighet til å konsentrere seg til andre gang for Petter. Han kommer til å starte ganske tidlig. Ja, han kommer til å være rundt der hvor vi kan godt bli over 4 sekunder, men 4.92 som Henrik ligger bak. Det høres mye ut. Minner litt grann så langt dette rennet om storslamrennet på 90-tallet, da Sergio Bergamelli vant med 3 sekunder, og ingen skjønte hva det var han gjorde. Hva kan Michael Matt gjøre da? Han jo gjerne god når det litt flatere traser, ikke for bratt heng, litt som sin storebror Mario. Og Michael også flink til å omstille seg når det rytmeforandringer og vanskelig underlag. Går ganske rett på her. Ja, han angriper I hvert fall. Tenk litt på tiden til Henrik. Bortsett fra feilen hans, så hang han faktisk på med Gross. Nest beste tid på mat. Ja, det litt bedre tempo over kjøringen til Michael Matt. Han ikke nærheten av Gross, men han foran Hirscher så langt. 82 nå. Kan I hvert fall kjempe med Hirscher. Hirscher 1.47 bak I mål. Så blir det litt tungt. De ser det svinge mye I henge her. Ja. Danner seg også litt groper som man ikke ser ovenifra ned. Matt inn på... Ja da, A-plass! Og 1.15 bak. Michael Matt knakk en liten kode der og I hvert fall best av de nest beste. Men Stefano Gross dagens store vinner I første gang. Ja, og overraskelse. Ja, vi vet at han god på ski. Men å lede med så mye gitt. Ja, nå ser det bra ut for Gross, for han jo en kar som hvis det hundredelskap, så gir han gjerne litt for gjerne I andre gang, men I dag så kan han faktisk time løpet sitt litt og kjøre egentlig som han gjorde I første gang, men kutte vekk den aller øverste risikoen. Det har han råd til når han leder med såpass mye. Manuel Feller da. Skal vi se hva denne kamikaze-kjøreren kan finne på. Han helt rå på sitt beste. Men det det å få det til å henge sammen gjennom en omgang. Ja, men her prøver han. Virkelig. Det det beste vi har sett siden Gross. Han ligger et stykke bak. Får en liten stoppsving akkurat før mellomtidspasseringen der. Ja, Gross har kjørt utrolig bra på toppen. Som vi egentlig visste, så prøver I hvert fall Feller. Holder aldri igjen. Men får ikke til. Klarer ikke å skape noe, blir mer mas. Og han vil, men han får ikke svaret fra skiene som han ønsker seg. Same old story.
Jeg håper å si han kjører ut I annet hvert renn, men da ville jeg vært snill. For det dessverre oftere enn som så. Da det en femte, en sjuende og en sjette plass. I tillegg til VM-sølle Manuel Feller. Men det holder ikke på ti slalomrenn. Og komme I tre. Bare fullføre tre. Nei. Nei, skal du være med I toppen, så må du fullføre alle renn. Her Redd Hirscher vant Slalomcupen I dag. Men det to omganger da, så får vi se om han kommer ned I annen. Men nå det Mathias Hagin, og jeg har litt tro på denne karen I dag. Hans teknikk og aggressivitet skal komme til sin rett neddør her. Ja, blir en del på Hagin også. Han kjører med litt mindre risiko, synes jeg. Litt forsiktig. Men han står I god balanse. Bare at han klarer heller ikke å skape fart I svingene. Han har I hvert fall noenlunde god kontroll. 19 nå. Ah, tverrstiller skikkelig der. Men det kanskje det eneste stedet her hvor du kan gjøre det, for dette målhenget ganske bratt. Ja, går en 208 bak, og han bare strekker tiden på denne klinga. Og han fremdeles med og kjemper om en pallplassering I dette rennet, faktisk. Han bare et halvt sekund bak Hirscher på tredje. Ja, det et merkelig renn sånn sett. Som sagt, hadde det ikke vært for Stefano Gross, så hadde det sett helt annerledes ut. Vi nærmer oss Jonathan Norrbotten på start nummer 16, men først skal vi ha en annen svenske, André Myhrer. Som også god når det flate partier, men han har ikke imponert veldig I det siste I slalom Myhrer, selv om han kjører godt I storslalom om dagen. Alle ligger litt over halvsekunde bak på første mellomtid. Ja, det vel bare Mølg som har vært på tretallet, det vil si tre tideler bak. Kanskje alle rundt halvsekunde eller mer bak. Og Myhrer ikke tunta. Han legger seg 200 deler bak Lissefå, 400 deler bak, nei, foran Hagin. Vi skal ta en kort pause, så vi straks tilbake med Jonathan Norrbotten fra Ingekollen og Russlands Landklubb. Forbrukerrådet har talt. Ja, velkommen tilbake. Stefano Gross har virkelig satt fyr på denne første omgangen, som han leder suverent. Ja, 1.15 mye på en omgang I slalom, og det jo sånn at hvis du forestiller at vi hadde kommentert den kjøringen I en annen omgang, så hadde vi jo kommet med superlativene hvis det hadde vært Hirscher og Kristoffersen og så videre. Men denne gangen så det faktisk Gross, og ja, det hyggelig. Hat off for han. Ja. Han traff virkelig bra. Vi ser på skiene hans at han klarer å skape buer. Og så kjører han jo med, en attitude her, som mye bedre enn de andre. Og ja. Aggressiviteten på topp hele tiden, men han kjører fortsatt innenfor en zone som han behersker. Får vi se da om Jonathan Norrbotten kan gjøre noe tilsvarende. Her har vi Ingekollen og Rustad skiløperen, som vi håper på I dag. Starter greit her, Jonathan. Ikke veldig mye utsette, men det mulig han har litt for lav takt. Ja, en ting som sikkert at Jonathan alltid står høyt. 84, det helt ok I forhold til alle andre enn Gross. Bare kom deg gjennom nå, Jonathan, så skal dette være en mulighet I andre gang.
Og det gjør ikke noe, ligger rundt 2 sekunder bak etter første gang. Så sklir han litt, men kommer seg gjennom. Skal vel være rundt 2,5 bak. Jeg tror 3 sekunder. Rundt der, tror jeg. Borte deg, Jonathan. 54-26 har passert. Det blir trea. Rett, Martin. Ikke så gærent. Du bomma med 800-deler. Ja, fy da. Det er tidlig på morgenen. Men det der holder til annen gang, det er det ingen tvil om. Det gjør det. Han er foran Petter òg. Skal huske på at han har ikke mer enn halvannet sekund opp til tredjeplassen. Så en god annen gang kan gi underverker. Og det er klart, med tidlig startnummer i annen gang, så har du en kjempefordel her, Jonathan Nordbotten. Selv om vi selvfølgelig skal se Leif enda mer aggressiv. Ja, men spennende å se hva Leif kan gjøre etter hvert, for han er jo i form. Kjører bra på ski om dagen. Det er denne mannen også. Naoki Yuasa fra Japan. Har noen gode resultater denne sesongen. Den 7. og 8. fra henholdsvis Sladming og Madonna. Det er også en løper da, som alltid kjører med høy risiko, men i dag virker han litt mer pessimist. Ja, hvis du klinker til og går veldig tight i dag, så gjør det vanskelig, for det er jo en grop her, og den må du legge skien litt grann i. Ser jo så mye inngangen til Brattball her. Det Gross gjorde, var at han tok vekk litt av trykket i inngangen, og så når han da traff den lille gropen, så spratt han rundt. Skien går gjennom den og viste faktisk hvordan det kunne gjøres. Slå han seg litt der i ingenmannsland mellom Horosjilov og Nordbotten. For det var nesten sekundet fra 10. til 11. sted. Nå er Nordbotten på 12. Jeg er ganske sikker på at den resultatlisten som foreligger etter første gang, den kommer ikke til å være den samme etter andre gang. Nei, det er kanskje med unntak av Gross, da. Og muligens Hinscher, at han kjører seg opp igjen. Ja, med den kjøringen Gross har vist i første omgang her, så håper jeg inderlig at han vinner rennet. For det fortjener han så absolutt. Så er det Mark Digrober, da, som ble satt utenfor VM-laget i slalåm til Østerrike. Jeg tror ikke det var så dumt, for de hadde en veldig god dag, østerrikerne, med gull og sølv. De har ikke så gæren dag i dag så langt heller. De ligger 2, 3 og 4. Ja. Men Digrober taper over sekundene frem til første mellomtid. Det er mye. Ja, når du kommer på sånne forhold, så blir det en litt annen setup på utstyret som gjelder. For skien tar ikke veldig tak i den saltede snøen. Og du må styre inngangen litt annerledes. Nei, det minner litt grann om forholdene i verdenscupløypene har jo forandret seg veldig over årene. Og dette minner litt mer om 1990-tallet. Sånn det var. Ja. Men det er litt gøy det òg, da. For det er ikke bare hvordan portene er satt som er utfordrende, men det er også det å takle underlaget. Ja, absolutt. I dag så er det forholdene som er veldig avgjørende. Men de forandrer seg ikke mye. Og det er klart, de jobber bra med gropene. Men nå da, gårsdagens toer i storslalåm. Han blir bedre og bedre i slalåm også. Leif Kristian Haugen fra Lommedalen er i løypa. Ja, ikke gærent så langt. Ja, 84, omtrent som Nordbotten. Få opp tempoet litt mer i den nedre delen av løypa. Og uten å få disse stoppfeilene som Jonathan hadde, så kan dette bli bra, Leif. Jeg syns Leif kjører bra. Han har ingen problemer og kjører litt på det safe. Og det må du her. Ja, 1,61 nå. Ikke tap for mye mer nå, så er du med i kampen om pallplasseringen i dag. Ja, det så vi jo i går, at det er fullt mulig å kjøre seg opp. Og det kommer det til å bli i dag òg. Her kjører han ganske rent. Ja, det blir en del. 2,99. Og 12.-plass på Leif Kristian Hagen. Lå jo på 12.-plass i går også, etter første omgang.
men har litt lenger opp I dag tidsmessig. Men helt greit, og de I angrepsposisjon I andre omgang. Ja, ja. Det kan snu seg veldig I andre omgang. En som også ofte kjører godt når det litt vanskelig, det denne mannen. To ganger verdensmester, Jean-Baptiste Grange fra Frankrike. Ja, han kan faktisk overraske litt. Jager hele tiden her. Det var jo veldig tøffe forhold når han vant VM I Beaver Creek, Vail Beaver Creek. Det snødde, og det var utfordrende, for å si det mildt. Ja, da var han slett ikke noen favoritt. Det var han imidlertid I Garmisch, da han vant VM første gangen. Og han klarte å holde forventningene der. Men dette går ikke fort nok for Grange. Nei. Det blir nok over tre sekunder. Det blir godt over tre sekunder. Fire. Det nærmer oss tiden til Henrik Kristoffersen da. Selv om han et sekund bak det igjen. Ja, Henrik dro inn en røypelykke. Ja. Det ville være helt utrolig hvis Henrik klarer ikke å se seg med den tiden. Men det ikke helt utenkelig. Ja, men det klart det fortsatt sekunde. Fra Grange til Kristoffersen. Så det dagens eldste deltaker da, som om to uker fyller 39 år. Patrick Thaler fra Italia I gang. Nesten dobbelt så gammel som Henrik Kristoffersen. Men kjører bedre enn Henrik I dag. Ja, det ikke så mye å gjøre her. Han må på en måte treffe disse gropene riktig, og det det som så vanskelig. Å være nok på, men finne timingen også. Så bommer du litt I et par svinger og kjenner at dette funker ikke, og så blir man passiv, og da ser det ut som løypa har tatt helt overhånd. Oi, oi, oi. Som vi så her på Patrick Thaler. Ja, det skummelt det der. Nærmer oss tinnene til Henrik Kristoffersen da. Se hvordan han sklir rundt her og treffer gropene litt på tvers. Og det bare ubehagelig. Det en ting man må gjøre hvis man skal kjøre eller starte nå, så det å følge gropene og få fart ut av dem. Ja, ikke sjans ellers. Hva kan verdensmesteren I kombinasjonen gjøre da? Luca Erni fra Le Barset I Schweiz. Har to åttendeplasser som sesongbeste I slalom fra Levi og Zagreb. I femteplasser som best på rullebladet gjennom karrieren. Det man ofte ser etter hvert jo at det kommer løpere nå med høyere startnummer som vant til å kjøre E-cup og andre renn hvor forholdene dårligere, mer utfordrende, som takler dette bedre enn kalde, litt plasserte World Cup-løpere. Så det kan komme løpere bak her som henger greit med. Vi ser Erni, det ikke så galt når du under to sekunder bak. Nei. Og her han kjapt med å få skiene over. Klarer å holde farten noenlunde oppe I henget. Men det blir vel tre sekunder. Ja, nesten. 12. Plass på Erni. Og et greit utgangspunkt foran andre omgangen, selv om han langt bak ledende Stefano Gross. Vi straks tilbake. Eurosport presenterer for Sebastian Foss Solvåg. Mellomtiden det Stefano Gross, så ble det foran Michael Matt med overlegger margin. Marcel Hirscher ligger tre. Og så det en klynge der som alle kjemper om pallplasseringer I dag. Leif Kristian Haugen og Jonathan Nordbotten må ha to gode andre omganger.
for å kunne kjøre seg inn topp 5, topp 10. Ja, det må de, men det kan de også. Absolutt. Men denne karen her, han viste virkelig at det var mulig å kjøre fort i dag. Ja, gøy å se hvordan han behersket forholdene. Turte å slippe seg løs. Så tar han bort litt av trykket akkurat når svaret kommer og gropen tar tak. Så slipper han seg inn litt. Og litt morsomt egentlig, for da vi så Hirscher og han på start nummer 1 og 2, så var det akkurat som om det var noe galt med Hirscher. Men så så vi jo på alle andre at det er jo bare Gross det er noe riktig med. Ja. Sjødanske nå, også en kar som alltid satser, og som er flink til å kjøre når det er litt rullent terreng og gropte. Ja, 68 bak, det er bra det. Normalt er det ikke det i det hele tatt, men i dag så er det det. Åh, så er det nesten så han setter seg fast på innersi. Han prøver i hvert fall her, Chudanski. Det kommer nok til å gå mot 3 sekunder på han også. Eller i hvert fall 2,1 eller annet. Ja, det blir nærmere 3 vel. Ja, 2,62. Ja. Det holder til en 11. plass på Chudanski. Godt utgangspunkt for ham i andre gang. Ja, Henrik har i hvert fall ikke hatt noe god helg på jobben med den andre omgangen i går. Lå jo veldig godt an med andreplass etter første omgang. Vi ser på en Sebastian Foss Solvang da, som har hatt en litt rufsete sesong. Kjørte ut i tredje port i VM. Nå har du muligheten til å få opp dampen her. Det er åpning for å kjøre fort, for å si det på den måten. Ja, grei start av Sebastian. Men du tenker på hvordan sesongen har vært ellers, så er det ikke akkurat i dag jeg vil forvente at Sebastian klinker til og får et knallrenn, men han står nok greit på skien, men jeg synes ikke han er uavhengig nok. Bruker litt for mye dynamikk, ser han lettere ut av svingene. Men han vil i mål. Og han vil kjøre andre omgang. Der er tiden til Gross ute. Åh, men da må han komme seg helt ned. Ja da, 3,65 bak, det tror jeg holder til andre omgang faktisk. Ja, det gjør det. Og vi har 3 nordmenn med til finalen foreløpig. Eller foreløpig har vi 4, men jeg tror det bare blir 3. For det er mange gode løpere igjen, og som du påpekte i sted, Martin, det er en del av disse løperne som er vant til å kjøre i grupper, og da har de en helt klar fordel nå. Og så er det selvfølgelig da mye i differanse mellom tidene her, ettersom Gross leder med såpass mye. Så det er plass til mange nå på disse plassene inne blant de 10-15 beste. Sender i kjern. Veldig høy kar da. Det er 2,07 han der. Ja, han er ordentlig høy og klarer å stokke beina her. Han har i hvert fall plass til å få lagt de i gropen og likevel holde tyngdepunktet lengst mulig, nærmest mulig i midten. Prøv bare å komme ned her nå og konsentrere seg til finalen, så han kan ta verdenscuppoeng. Han går voldsomt rundt i siste henget. Ja, 3,71. Det tror jeg også holder. Han har bare kjørt ut en gang denne sesongen. Det var i Zagreb, og ellers har han vært inne blant de ja, i hvert fall 20 beste. Det er 12. plass som best.
det hvert fall ingen av disse løperne som får helt godfølelsen under disse forholdene. Men det ganske likt for alle. Tidligere OL-mesteren da, Giuliano Razzoli, som tok OL-gull I Whistler, eller Vancouver, 2010. Han jo gjerne god til å kjøre flater da. Og de ikke så mye I Kraskagora. Det et par steder hvor du går an å slippe på litt. Se her. Allerede han over sekunder bak. Flater ut litt her før de går inn I målhenget. Jeg sitter egentlig og venter litt på en overraskelse, føler jeg. Ja, det hadde vært hyggelig å ha fått en liten overraskelse her nå fra noen. Det ikke Razzoli. 4,46 bak. Det interessant at det ligger så langt bak, 4,5 sekunder, uten noen store feil. Ja. Det bare tempo og aggressiviteten som egentlig De takler ikke forholdene rett og slett, klarer ikke å knekke koden. Så det Strasser da, han I hvert fall god til å kjøre parallellslalom. Og da det gjerne litt gropete når man begynner å nærme seg finalen. Og Strasser prøver å gi gass her. Ja, det gjør han. Det skal han ha. Hvis han kjører veldig bra, forløpig. Han under sekunder bak ved første mellomtid nå, så blir det spennende. Ja da. Så han letter ut, men han treffer neste grop igjen og klarer å time bevegelsen ganske bra. Han var heldig at det var langsving der. Ja, dette noe av det bedre vi har sett på en stund. Av Strasser. Ja, han skal ha for at han virkelig prøver. Hvis han treffer her nede nå, så kan det bli greit dette her. Jeg synes dette bra av Strasser. Han går inn her 3.17 bak, en 18. Plass. Det skal I hvert fall holde til finaleomgang på den unge tyske parallellslalombinæren. The winner of Stockholm City Event. Eric Reed fra Kanada. Han en av disse løperne jeg tenker litt på da, som kan overraske. Han har klart kjørt mye renn for å klatre opp og få den rankingen han har og slå seg inn I verdenscupen. Han prøver en litt mer kattemyk lett-til-beins teknikk her. Se hva det gjør med tiden etter hvert. Han ligger litt for langt bak ved første mellomtider I hvert fall. Ja, utfordringen når det så vanskelig forhold at man fort blir passiv. Det ikke lett å innstille hodet på at du skal angripe hele tiden når du får alt kastet I trynet, uansett hva du prøver. Og her går det trått for Reed. Takler ikke helt denne siste bratta hvor det satt relativt traversert. 4.76, så vidt han slår Henrik Kristoffersen faktisk. Ja, da spørs det om det blir andre omgang på Eric Reed. Det klart det så utfordrende forhold nå etter hvert. At det ikke lett å være innen rekkevidden. Vi ser jo noen da, innimellom som klarer det bra. Hirschbühel også spennende. Fjerde mann I vengen. Mann på vei opp på det østerrikske laget. Selv om han 26 år gammel nå. Hvis man taper under sekundet per mellomtid, og under 3 sekunder bak, så det nå bra.
Litt over det, så da blir det fort nærmere 4 sekunder I mål, tenker jeg. Kanskje litt over også. Martin, trekker man 9 bak og 20 førsteplass. Jeg redd Henrik Kristoffersen et halvt sekund for sent ute til andre gang. Ja, det han nok. Men imponerende da, med når vi nå ser hvordan han kjørte med den feilen. Han var jo på innerski og måtte ja, kjøre rundt opp igjen. Egentlig den eneste som matchet tempo til Mølk. Ja. Siste mann av de bølgepoeng-rankede løperne, Victor Musargiandi fra Frankrike. Det har jo vært inneblant de 20-25 beste I alle rennene denne sesongen. Og her han under sekundene bak ved første mellomtid, selv om det bare med 200 deler. Som det heller. Ja, 3.67. Det mellom Sebastian Foss Solvåg og Ramón Senoy Svein. Det mange rundt I tidene der også. Jeg tipper topp 30 skiller omtrent rett I underkant av 4 sekunder. Ja, det blir rundt pluss minus 4 sekunder. Og Henrik får en kan reise hjem. Og forberede seg til finalen. Skal vel sannsynligvis bare kjøre storslalom og slalom I Aspen. Og det 2 uker til. Så han har god tid på å trene I hvert fall. Utrolig klønte av Henrik Kristoffersen og Stover Levi. Det det som avgjør slalomcupen for hans del denne sesongen. Men det valgte han selv. Så det noe han bestemte seg for. Så får han ta det. Vi tar en kort pause. Så vi straks tilbake med en oppsummering av første omgang. Stefano Gross fra Italia som leder henne overlegent foran Michael Matt med 1.15. Marcel Hirscher nummer 3 og halvannet sekund bak ledende Gross. Henrik Kristoffersen kjørte ut og inn igjen av løypa. Tok en røypelykje og ja, ligger nesten 5 sekunder bak. Kommer ikke til å kvalifisere seg til finaleomgangen, det vi ganske sikre på. Der ser vi hvordan Gross angriper da, og det ganske imponerende. Han I en klasse for seg I dag I første gang. Ja, virkelig. Han kjører så bra. Så kunne man jo sagt at ja, det var for at han hadde så bra forhold, men Hirscher har jo kjørt allerede. Det klart han har truffet helt med setupen også. Utstyret fungerer perfekt for forholdene. Og han kjører sånn som ingen andre gjorde. Den eneste faktisk som holdt samme hastigheten I deler av løypa var Henrik Kristoffersen. Men det hjelper ikke når du legger inn en innersi og må rundt og opp gjennom en port. 1.47 foran Hirscher. Senere kommer Michael Matt inn og splittet de to. Da han hele 1.15 bak, så her kommer han til dekket bord I annen gang, Stefano Gross. Han har en kjempemulighet til å ta en verdenscup-seier.